Som alle ser da, så er dette en transportabel dieseltank. Enkelt og greit. Inn i bilen med den når du skal fylle diesel eller andre ting på en maskin som du har ute i området. Det kan være en kompressor, det kan være en lift, eller det kan være en liten gravmaskin, eller hva som helst for den saks skyld. Men det kan være selvfølgelig traktoren din. Men det som er greit med disse små tankene, det er at du får plass til dem inn i bilen. Når de er tomme, så er de lette å skyve inn i, og du kjører til bensinstasjonen eller hvor du måtte ha tanken hen og fyller den opp. Og disse tankene her, når du fyller dem opp, så er det jo et stort låk på siden her, så du åpner opp. Og det er godt og greit å komme for tomaté og få fylle opp i. Som sagt, 200 liter rommet denne. Der er måler på den, sånn at du kan måle nivået i tanken hele tiden, så du kan følge litt med hvis du er ute og fylle opp, ikke vet helt hva har kontroll på det. Her har du en utlufting på tanken, som gjør at når du har teitet til disse låket her, og det vil jo si at det som skjer da, det er jo at det blir mye mindre søl når du har utlufting pluss utlufting i låket. Sånn at vakuumet suger inn på en liten ventil på toppen av låket. Det er viktig at den ikke er tilfrosen da, men at den er åpen, og så er det en liten lufteventil på siden her. Disse pumpene her, det gir jo 40 liter da, sånn at det går veldig fort å fylle da. 40 liter i minuttet, bort med 5 minutter og tømmer hele tanken, så dette går fort. Du kobler til 12 volt. Direkte her, det kan du gjøre fremme på bilen hvis ikke du har batteriet tilgjengelig i nærheten på maskinen. Men hvis du har dette tilgjengelig på maskinen, så kobler du rett på, sånn som her på gravmaskinen, så er det jo veldig enkelt å koble det på. Påkobling på batteriet, på med 12 volten, så starter du opp. Så hører du pumpa surre går her. Om du har koblet den på bilen eller du har koblet den på maskinen du skal fylle, det spiller nå ingen rolle. Bare så lenge pumpa går, det er det viktigste. Denne har jo en 4 meter lange ledning, så du kan koble på, og så er det også 4 meter lange slange. Og her har du et håndtak da, så du kan låse. Du setter den på, så at du står og låser selv. Denne har autostopp, så at når tanken er full, så smeller den rett av selv. Det er proft, godt håndtak, en god ventil. Alt dette er lagt i god, alle ting som er plastikk her er lagt i plast som tåler frost, så at den passer godt for norske forhold. Det er helt vanlige standardpumper på disse tankene her. Så den suger selv opp, det jeg måtte få på. Altså suger opp alt selv. Altså den selv suger hans pumpa. Det som er greit med denne tanken her, er at hvis det kommer vatten oppi, så renner alt. Det er forsenkning, altså alt vattnet vil, hvis den står beint, vil du merke, selvfølgelig, så vil alt vattnet renne ut hvis den står ute. Og hvis du suttler litt med diesel, så kan det være greit å holde sugesol eller sånn i sugematta unna, hvis at du suttler litt. Men normalt sett så suttler den jo ikke så mye, når så lenge du har disse pistolene som slår seg ut selv, så tømmer jo den seg helt selv. Så enkelheten med å ha en sånn tank, den er veldig, egentlig veldig stor da, sånn at lenge du kan få dette her inn i bilen, og du har ikke behov for å ha noe, hverken klassifiseringer på ADR-kjøring eller noen ting, for å ha denne tanken bak i bilen. Her er det 200 liter, det går lett inn forbi. Du ser under tanken her, så er det 4 bolter. Hvis du vil skru den fast, for eksempel i noe, så må du få ondsiden med bolter, og så skrur du 8 mm bolter rett oppi i tanken. Så kan du teite den ned til, så står den i utgangspunktet selv på en plate, eller på en ramme, eller hvor du vil ha den. Det er også trøkklommer i den, så at du kan kjøre under med trøkk. Og det er lett å stable opp på hverandre, for denne har også stablesystem. Du kan sette flere opp på hverandre. Du ser under her, så er det hålet. Og de hålene her, de går igjen og treffer knottene på toppen her, så du kan stable disse opp på hverandre hvis du har flere tanker. Og da vil det jo stå sølvete godt. Vi har jo et stort utvalg i transportable tanker. Alt fra 100 liter og opp til 1000 liter i litt forskjellige størrelser. 200, 400 og 980 liter da, med både 220-voltspumper og 12-voltspumper. Så ved.no, der finner du utvalget. Det er helt garantert.